Hei, små sammen! En liten vlogg her I farta. I desember så vil jeg kjøre en spørsmål- og svar-vlogg. Så hvis det noe du vil spørre meg, eller det noe du lurer på, så still gjerne det spørsmålet nå, enten da I kommentarfeltet under her, eller på melding til meg. Jeg gleder meg veldig til spørsmålene deres, og jeg gleder meg veldig til å besvare dem. Ha det bra!